Hei og velkommen til Profil Sørlandet, programmet som skal gi dere et innblikk I hva som skjer blant de tobeinte og de firebeinte profilene her på Sørlandet. Vi kommer til å by dere på reportasjer, nyhetsinnslag, spennende gjester og aktualitet. Og apropos aktualitet. Tirsdag denne uken så fikk vår første gjest I dag, Margrethe Nilsen, amatørtrener fra Grimstad, en kjempeopptur på Momarken travbane. Margrethe, vi skal ta en titt på det som skjer på skjermen ved siden av oss her. Din egen Brooklyn Bounce sammen med Dag Sveinung Dalen spurter inn til seier. Da det greit å ta en liten langtur. Det hjelper veldig på turen hjem. Det må jo innrømme det. Det lang tur. Stemningen I hestering sånn 50 meter fra mål når du hører at dette her går veien? Det begynte vel egentlig allerede I svingen, med litt hyling og skriking, og så når vi hører at det hun som ligger an til å vinne, du ser jo ikke så godt derfra, men da ble det mye hopp og sprett, og det ble det. Og da går de siste milene hjem, de går greit. Det gikk veldig greit. Ja. Så bra, du, Margrethe, hun nominert I hele to kategorier til Hestegallaen på Sørlandet Strapark lørdag 18. februar, blant annet da som årets amatørtrener. Og først og fremst, Margrethe, hvem Margrethe Nilsen? Nei, jeg jo født og oppvokst på Geilo, egentlig holdt på med alpin og fotball og sånne ting, og ridehest. Så det vel veldig tilfeldig at jeg havna inn I travsporten nå de siste årene. Hvordan endte du på Sørlandet? Jeg skulle på universitetet I Agder, utdannet ingeniør. Så var det Stein som skulle ha meg med på en hest. Jeg hadde jo med meg en egen en. På en traver da. Så det begynte der, og så balla det bare på seg med en til og en til. Og, så. Og nå, hvor mange hester det du trener fast nå? Jeg har vel 8. Det nok å henge fingeren I på amatørbasis. Det mye arbeid. Treningsfilosofi og sånn, når man har såpass mange som 8 hester, har du tilpasset opplegg, eller det på en måte en mal du kjører etter? Det ganske tilpasset. Altså, noen av de går på en mal som passer inn der, og så det noen som går helt annerledes igjen. Så det jo, ja, mange av de jo ikke noen sånne supertalenter I utgangspunktet, så det går veldig på å se på hva de, eller hva jeg føler de trenger da. Så noen av de tåler jo ikke å gå intervaller for de så ja, varme I skallen, så da må vi gjøre noe annet, så det mye mye forskjellig egentlig. Men en som ser ut som han har fått et veldig tilpasset og godt opplegg, det Frivold Borken. Ja. Vi skal ta et titt her på et klipp fra 7. januar I år på Klosterskogen, hvor Frivold Borken sitter I rygg, leder her I et V75-løp, og vi snakket litt om følelser da Brooklyn Bounce vant på tirsdag. Hvordan var det for en amatørtrener å vinne V75? Det var fantastisk stort. Jeg klarte vel snøyt å stå på beina når jeg skulle møte hesten. Så, nei, det var utrolig stort, og det en hest som jeg holdt på med siden han var liten. Så det gjør utrolig mye når det noe du på en måte har formet fra starten av, og har jo faktisk slitt ganske mye med han nå tidligere. Så, sånn at når det da virkelig klaffer, det vanvittig stort. Det det. Men dette her også en hest som, det var faktisk en av de første hestene jeg hørte, det går rykter om det, da jeg flyttet sørover selv også, det var Frivold Borken, da man hørte om ganske lenge, det har vært et talent. Han har det, han viste jo egentlig stort talent fra han var veldig liten, men så har det vært sånne småting underveis, og plutselig så fungerte den ikke I det hele tatt, og så fungerte den veldig greit, og så fungerte den ikke igjen, sånn at det har vært litt mange grå hår der etter den, men så fant vi jo ut kanskje hovedproblemet som satt I hasen. Og da ble det noe helt annet, men det en hest som hver gang han skal starte, så jeg nesten dårlig, for jeg føler det mye prestisje også når det blitt snakket så mye om det nå, så... Det. Tør vi å håpe på at vi kan fortsette å snakke om Frivold Borken når vi snakker klasseløpshelgen på Bjerke I september? Det er jo et stykke fram, men det jo et håp. Det jo det. Men det mange som vil ha en bit av den kaka, så vi må bare jobbe på. Du, en viktig del av de hestene som dere har hos dere, det andelslag. Og det mange hester som med og eier hestene hos dere. Hvordan ser du på det med andelslag og ha mange eiere på stall?
Det er jo egentlig veldig, veldig trivelig, og det er jo, altså, det er jo dyrt å drive med trav, det vet jo sikkert du også. Og da er det mye lettere å få med folk som kanskje i utgangspunktet ikke har hatt noe interesse for, for hverken hest eller trav, og de, de er med og ser på løp og spiller, og, og synes det er utrolig moro når det går bra, og så kan man treffes innimellom og gjøre det til et møte, så blir det gjerne litt som hygge ut av i tillegg da. Og så får man alle aldersgrupper for eieren til Brooklyn Bounce. Det er ikke noen unge selv det heller. Nei, det, han er jo 89 år og kjøpte jo denne på auksjonen i Danmark som, som åring. Jeg tror ikke han så hesten når han kjøpte den en gang. Det var bare opp med stokken og den skulle han ha, men jeg tror egentlig ikke han hadde sett den. Han satt med ryggen til. Så. Men det var et godt kjøp, kan vi fastslå. Det var tydeligvis det. Jeg hadde mine tvil når jeg begynte med henne i januar i fjor, da... Da var det ikke mye å juble over, men hun har kommet så mye, så det, det går an. Veldig bra. Du, vi, skal, vi har snakket nå en del om oppturene, men vi vet jo alle at transporten den er mangefasettert og har mange sider. Og hvis vi trekker oss tilbake igjen til Biri i juni i fjor, så reiste du og Stein Larsen dit med både Gørsvin og Amiral Godiva. Mm. Og i et løp som etter hvert blir innringt, så inntreffer det ganske stor dramatikk. Kan du fortelle litt hva som skjedde? Nei, det... Det var, er jo litt vanskelig å si, men løpet gikk jo, og han Gørsvin, han lå jo litt bak, han gikk helt med. Han var vel favoritt, tror jeg også. Men han hang ikke helt med fra start, og så kom de i andre svingen, så, så ser du han slår over i galopp og begynner å gjeine utover, og så falt han i bakken. Så når jeg så han lå der, så blir du jo veldig usikker på hva, hva er det som har skjedd. Så jeg sprang jo... det jeg kunne bortover, og så møtte jeg Siv Emilie som, som rei han på veien, og sa han var død da. Så det, det var veldig, ja, det er det verste jeg opplevde, tror jeg. Se hesten sin falle sånn, så det, det, så er det ikke noe gode svar på nøyaktig hva som skjedde. Nei. Så, men nei, det, er, det, det sitter igjen. Det, det har, hver gang det skjer noe hopp i feltet, så, så ser du for deg at de skal stupe, så det, det setter spor. Det er klart. Vi skal se på løpet som da gikk som omløp etterpå her hvor Amiral Godai var da deres andre hest. Han sitter sist her i hovedfeltet inn på oppløpet, men så er det akkurat som et eller annet skjer med hesten. Ja, det, jeg hadde aldri trodd han skulle vinne. Det var, jeg var ikke fornøyd med han i varminga og var litt usikker på om jeg skulle stryke han, for jeg syntes han trava dårlig og... galopperer i første sving og galopperte også rett etter mål, så det, hva som skjedde der, det, du, du fikk en følelse av at det var bare som å, at skulle hedre kompisen sin, så det, for det, han skulle aldri ha vunnet der, etter hva jeg følte i hvert fall. Mm. Så det var veldig spesielt. Og nå er Amiral Godiva nominert til, til årets Monté-hest, og det betyr at du faktisk har to nominasjoner under Hestegallan lørdag 18. februar. Hvilke forventninger har du til, til selve avstemningen? Nei, jeg tror jo kanskje ikke jeg har noen sjans mot de trenerne. Det, det har vært noen veldig, veldig gode prestasjoner blant de, de tre andre nominerte. Så, men bare å være nominert føler jeg jo er... veldig stort. Det er jo en anerkjennelse på at den har gjort noe riktig, så amiralen, eller de Monté-hestene, føler jeg jo er nok så åpent. Men akkurat trenerbiten tror jeg nok noen andre tar seg av. Det tror jeg. Veldig hyggelig å ha deg her, og lykke til på Hestegallan. Takk for det. Det var Margrethe Nilsen, det som også har nominert i hele to kategorier til Hestegallan på Sørlandets Travpark lørdag 18. februar. Denne uka så startet kursene på travskolen her på Sørlandets Travpark opp. Og i år så har travskolen 5-årsjubileum. Vi tok en tur ned tidligere i uka for å se hvordan en helt vanlig kveld på kursen hos oss foregår. Travskolen på Sørlandets Travpark er et populært tilbud for landsdelens barn og unge. Og deltakelsen på kursene, de har holdt seg stabile gjennom flere år. Da må vi jo løsne alt som er festet til hånda, og der er den. Dyktige og pliktoppfyllende instruktører er noe av nøkkelen til fremgangen på travskolen. Og mandag var det Jeanette som hadde ansvaret for å følge opp de unge håpefulle.
beste med å være instruktør, det må være å se mestringen til ungene. Det er det som gir meg mest i hvert fall. At det er masse glede, og de får den gleden med hest og pony som jeg mener det skal være. Foreldrenes involvering og oppfølging av barna på travskolen er et viktig element, og mange blant de voksne er gjerne igjen mens kursene pågår. Hva er det du synes er det beste med at barna får gå på travskolen og holde på med ponyer og hester? Mye med selvtilliten, å bli litt selvstendig og ta imot beskjed og vite at liksom, en er nødt til å holde seg rolig. Og altså, det å få respekt for store dyr og ja, stell. Og det er litt gøy å se at de kan bli utfordret litt på litt andre ting enn det som skjer i hverdagen. Og så kan du ta den, så kan du løfte den og henge den her. Og den er tung. Kom igjen! Jentenes frammarsj i norsk travsport er for alvor i gang, men heldigvis så går det ikke helt på bekostning av gutta ennå. Sondre, han er et godt eksempel på at guttene finner seg godt til rette på travskolen. Ja, vi er så heldige at vi har noen gutter på travskolen her også, og Sondre, nå er du godt i gang med å sæle på Fanny her. Hva er det som er gøy med å gå på travskolen? For det første, det er sæle av. Og det er egentlig hestene som gjør at det er gøy. Hva er det viktigste barna og elevene på travskolen tar med seg hjem når de er ferdige med en time her på travskolen? Det tror jeg er veldig mye latter. Og så tror jeg de får med seg litt av den der barnedrømmen med prinsesseponny eller ridder eller noe. De er veldig flinke til å leke, jeg skjønner du. Og så får de jo en kjennskap til de her dyrene som ingen andre får. Ja, og en av de som har gått på travskolen gjennom flere år, tatt lisensen, han sitter ved siden av meg nå. Lars Bygland, velkommen. Tusen takk. Du har nå gått på travskolen, du har tatt lisens og begynt å kjøre ponny i trav, du har til og med vunnet løp. Men hvordan var det travsporten begynte for deg? Hvordan kom du inn i det? Det begynte med at bestemor og bestefar bare lurte på om jeg ville være med på en tur. Og så ville jeg det, og så kjørte de ut her til travparken, og så og så var det kurs da, så fikk jeg lov til å bli med akkurat der da. Og så jobbet pappa i veivesenet, så hadde han meldt meg på dagen etter. Du verden, så det var rett og slett litt tilfeldigheter og et veldig godt initiativ fra besteforeldrene. Mm. Du, så bra. Du har gått altså, som sagt, alle kursene på travskolen. Og hva er det viktigste du føler at du har lært i løpet av den tida? Det er vel hvordan jeg sæler på, og hvor mye, hvordan man skal kjøre løp og sånn. Mm. For det har du begynt å gjøre nå mer og mer, dette med løpskjøringen. Hva er det som gjør det så spennende å holde på med? Fart og spenning. Og så, ja, så er det bare gøy. Også, ja. Bare kjøre og se hvor fort han kan løpe. Mm. Er du sånn som bruker lang tid på å liksom lese program i forkant og forberede deg og sånn, eller tar du det litt der og da? Jeg tar det litt der og da. Kjenner litt på ryggmarksfølelsen. Mm. Ja. Og så har det gått så bra for deg, Lars, at du i fjor under ponylandsleieren på Jarlsberg travbane, så gikk du hen og vant. Hvordan var det å vinne liksom, på den virkelig store dagen i ponytravet? Det var veldig gøy, siden jeg bare ville ikke reise så langt for å ikke vinne. Og så når jeg vant, så var det litt, så visste jeg ikke helt at jeg hadde vunnet. Men jeg ble glad, og så skjønte jeg det ikke helt allikevel. Ble det litt feiring og sånn etterpå, eller? Ja. Det er godt. Du, og så har du nå skaffet deg din egen pony, Dipsy.
som du har tatt med deg opp til rekrutteringsdalen eller ungdomsdalen her på Travparken. Og nå har du det daglige ansvaret med trening og måking og fôring og alt sammen. Hvordan er det å ha det fulle ansvaret for en liten hest? Det går fint det. Og så Dipsy er jo så skjønn og liksom vil bli trent og sånn. Så da går det fint. Mm. Og noe sånn, din fremtid innenfor for travsporten, har du tenkt noe fremover, hva du har lyst til å gjøre? Jeg har lyst til å bli sånn kusk og travtrener. Mm-hmm. Så du har klare mål for fremtiden? Ja. Ja, så bra. Hva er det som trigger deg mest, og som du synes det ser mest spennende ut med å være kusk? At hestene løper så fort. Mm-hmm. Og så ser det bare artig ut. Det ser artig ut, ja. Veldig bra. Tusen takk for at du kom, Lars. Ja. Lars Bygland, det er et navn som vi absolutt kommer til å få høre mer om i årene som kommer. Ja, og Monté-sporten som er mer og mer på vei fram i travet innen Norge, den skal vi sette fokus på i flere programmer framover. Men nå har vi fått Madeleine Bærås her, et kjent ansikt for mange av dere. Og Madeleine, du skal hjelpe oss litt med treningsbiten som skal til for å bli en god Monté-rytter. Hva er viktig? Ja, det betyr jo veldig mye å være sterk i hele kroppen. Så Monté, du skal hjelpe hesten, og det sitter mye i hodet, men veldig mye fysisk trening. Det er veldig viktig. Det du er i gang med da. Veldig bra. Flott. Så statisk trening er også veldig viktig. Perfekt. Nå får vi slippe, nå skal vi få sette oss. Yes. Madeleine, du har vunnet 32 løp i din karriere, de fleste av dem i salen. Og toppåret ditt i 2015 så vant du 13 løp. Var det noe spesielt i forhold til trening du gjorde dette året som gjorde at du fikk de resultatene som du gjorde? Absolutt. Jeg har vært veldig sånn at jeg har hatt Monté som hobby, og var litt reilig, og så var det andre ting jeg gjorde. Så jeg har gjort veldig mye i livet, men det året så tenkte jeg, nå skal jeg prøve å gjøre det beste ut av hva jeg er for noe. Og da trente jeg som en gal. Jeg prioriterte hest 100%, og bare, da var det liksom det som gjaldt. Og da så jeg resultater, så det var det som var så gøy med å se, og jeg oppnådde det jeg ønsket. Og det var hardt arbeid, og sånn er det med alt, og det fikk jeg igjen for den gangen. På hvilken måte merket du det best da? Merket du det best i forhold til styrken, at du klarer å holde sitsen bedre, eller kondisjonsmessig, at du orker mer, hva skal jeg si, pustmessig og så videre på salen? Jeg har heldigvis alltid vært veldig glad i løpet, så kondisen var liksom bare der. Men styrke var det ikke så mye på, men så prioriterte jeg visse øvelser for å liksom komme mer ned i salen og altså, men jeg fant jo min metode, jeg fant min måte å ri på som hjalp hester, og det var det jeg gikk ut ifra, fordi at vi har ikke like kropper, ikke sant? For eksempel med å si, vi er helt forskjellige typer, så det at for meg er det kanskje vanskeligere å sitte så langt ned på grunn av at jeg er ganske høy, lang i beina og sånn, så da må jeg trene enda hardere kanskje enn noen som er kompakte og litt kort i kroppen. Men sånn er det jo, og jeg merker at hvis jeg ikke har så mye fokus på det nå, selvfølgelig så blir det ikke helt der jeg vil ha det. Men så lenge man kjenner at man har riktig balanse på hesten, og at man hjelper hesten, så betyr det veldig mye det også. Mm. Og i tillegg så trener du andre, du jobber som instruktør. Ja, det er jo veldig interessant. Det får jo meg til å motiveres til å holde meg i gang selv med styrketrening, og jeg elsker jo å trene, det har vært en del av mitt liv, for da så jeg det som et alternativ å kunne jobbe med trening også, så det passer veldig bra. Perfekt. Vi skal se litt på skjermen her, Madeleine, på noen øvelser som du har plukket ut, som er øvelser du mener er veldig gode for å bli en god monterrytter. Kan ikke du kommentere litt det vi ser bak her nå? Jo, jeg synes det er veldig viktig å få en god oppvarming, at du får i gang hele kroppen. Da kan du gjøre det meste, men cross-traineren er jo perfekt. Da får du i gang hele kroppen. Og det her er blant annet en øvelse man har på ball for å finne balansen, som er balanse er jo veldig viktig når du rir, at du har en riktig balanse, og da får du med på at når du går ned om en stang allikevel over hodet,
så må du konsentrere deg så mye om balansen. Du får også jobbe med ryggen, beina og alt som er. Mye støttemuskulatur, vil jeg tro. Veldig, og det mye det går i når du rir. Mye støttemuskulatur. Og magen, utrolig viktig, men også som folk glemmer da, at å trene rygg. For det betyr, altså de må være på samme linje. For hvis du sterkere i magen, så blir det feil for ryggen. Da begynner du å få problemer med ryggen, og det har jeg merket litt til i korsryggen. Der jeg har litt for mye fokus på mage. Så rygg er like viktig som mage. Den øvelsen her er fryktelig, den vi ser akkurat der med ballen i været. Ja, den kjenner man godt. Det er så mye øvelser man kan gjøre. Variasjon er jo det beste. Men finn de øvelsene som man liker, og for å bli sterkere. Og når man rir mot te, altså det er jo hele kroppen og beina. Man kan tenke, å, man må være så sterk i beina. Ja, man må det. Men like mye i mage og rygg og armer. Har du en stri hest, du skal kunne støtte dem opp oppløpet. Du skal kunne ha de siste kreftene i armene for å hjelpe dem. Her har vi en variasjon på boseball. Ja, her er også en slags balanse. Men da har man vekta litt fremme, så man må konsentrere seg på også godt med balanse, at man kommer bak. Og veldig viktig at man gjør disse øvelsene riktig i forhold til holdning og riktig posisjon og sånn. Så det mye man skal sette seg inn i, men hvis man setter seg inn og virkelig vil, det vet jeg alt om, så kan man bli best, eller i hvert fall en av dem. Vi skal ha en titt på et løp fra i august i fjor, hvor Madeleine hadde tatt turen til Kala i Østfold, da det var totalisatorkjøring der for å ri sin egen Cherokee News, og vi skal få opp dette løpet. Vi ser det her, Madeleine, fra siste sving og ving. Du ligger først i andre spor her. Kan du si noe om at den treningen du har lagt ned, gir den deg et fortrinn som gjør at du avgjør den type løp? Ja, altså, nå kjenner jo jeg Cherokee veldig godt, og jeg kjente, blant annet der kjente jeg det var så viktig for meg i svingene å komme ned i balansemessig, hvis ikke så hadde vi galoppert. Og sånne ting kan jo jeg kjenne kanskje i forhold til en som ikke har ridd så mye løp. Og i varming og sånn, liksom, prøvde svingene, kjente hvordan de var, og kjente hadde jeg lugget for langt frem på der, så hadde vi mest sannsynligvis galoppert i de svingene. Så i hver sving så på en måte fikk jeg jobbe meg ned, satt meg godt bak i salen, og så rei litt på strekkene. For det er jo ganske kort. Jeg hadde aldri trodde han skulle gå så bra på en så kort bane. Men det gikk. Men da var det mye tenking på hvordan man faktisk skulle balansere han i salen. Og hjelpe han, faktisk støtte han, ha han på bitte hele veien. Så man skal ri litt løp for å kunne få ut det beste hesten. Det skal man absolutt. Og etter målgang her, da du kan endelig reise deg opp, hvor godt er det for lårmuskulaturen å få slappe av igjen der? Helt ærlig så tenker jeg ikke så mye på det. Jeg tror det er mer det der kicket, at du blir så glad og alt det der, at du er ikke sliten på den måten. Jeg vet akkurat hvordan jeg glemmer aldri de første gangene jeg rei. Altså, det var så vondt overalt, og det var, du satt i siste sving og tenkte, å, du klarer jeg ikke mer, ikke sant? Det var sånn, og da, det er en vond følelse, for du vil gjerne hjelpe hesten. Men jeg vet akkurat hvordan det har vært og vært ny og vondt det har vært. Men jo mer du rir og jo mer trening du får, jo sterkere blir du, og da får du mer fokus på å hjelpe hesten, og gleden blir større for at du ikke er så sliten. Fremtidens monterryttere, de som skal henge med helt i toppen i de kommende årene, hva tror du blir de viktigste punktene for de å fokusere på? Veldig viktig med trening. Vi er jo, jeg vil jo kalle oss toppidrettsutøvere, helt klart, for vi er jo i banen, vi skal ha full fokus. Du kan ikke bli sliten i dag, for da kan du risikere å ri ned noen andre eller falle i banen. Altså, det er så mye risikomomenter hvis du blir sliten, for vi har veldig mange gode rytter i dag. Så vi er avhengige av at alle egentlig er flinke, men man må jo begynne en plass. Men hvis du skal begynne en plass, så får du jo begynne med trening og deg selv. Så må du gjøre alt som ride trening er jo gull, men selvfølgelig så må du jo løpe, holde deg aktiv og trene statiske øvelser og samtidig styrketrening. Så det er jo som om du skulle konkurrere, så må du trene opp til at du skal konkurrere hele tiden. Selv om ikke kanskje det blir så ofte, så må du holde deg i gang, i hvert fall hvis du vil bli god. Absolutt. Neste lørdag, 18. februar, så er det hestegala her på Sørlandets Travpark, og i en av kategoriene, vårets montehest, så er du nominert med nettopp Cherokee News. Hva tenker du om en sånn nominasjon? Jo, det er jo veldig gøy å få igjen for alt det arbeidet man har lagt i han. Han er jo ikke en lett herremann, men jeg føler liksom at jeg har fått han til å yte det beste
i hvert løp, og hvis det ikke har blitt sånn, så har det vært et eller annet galt. Men jeg vil nok ha startet litt mer løp med han, men det er ikke så lett å matche Monté-hester i dag. Det er ikke så mye løp, så får aldri noe form eller noen gang på det, og det er litt sånn, litt dumt. Men ellers i forhold til år i fjor, så var jeg veldig fornøyd med prestasjonene. Det skulle vært litt flere førsteplasser, men ellers så skal jeg være veldig fornøyd. Har du satt noen mål for 2017-sesongen? Nei, altså, jeg har oppnådd veldig mye av det jeg ville, men selvfølgelig, man strever jo alltid etter mer, men det er litt sånn andre prioriteter akkurat nå, men jeg kommer til å ville holde meg i gang hele tiden, så må jeg se litt hvordan det blir, men jeg kommer til å kjøre på med å holde meg i gang i hvert fall, og så må jeg se om det blir en ny hest eller hva det gjør for noe, men Du er på leiting? Ja, jeg holder øynene oppe, men forløpig så har jeg jo Cherokee som vil legge fortsatt litt arbeid i, og så se hvor langt han kan gå. Hvis de stopper, så må jeg på en måte se om det er noe som kan være litt bedre og utvikle meg også samtidig. Så jeg må bare se litt med tida. Madeleine, veldig hyggelig å ha deg her. Takk for at du kom. Ja, takk selv. Og det der hjemme, da vet dere det. Det er en ting som nytter hvis man skal lykkes innenfor Monté-sporten, og det er å trene.